kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Kveldsåpent her på Nobels fredssenter. Vi har Kveldsåpent en gang i måneden, og da har vi ulike temaer på agendaen. I dag har vi satt dialogens kraft på agendaen. Jeg heter Kjersti Fløgstad og er direktør her på Fredssenteret. Og jeg synes det er veldig stas at det er så mange som har kommet hit i dag. Nobels fredssenter er jo huset for Nobels fredspris. Og det er stedet hvor vi løfter frem spørsmål rundt fred og fredsprisens mange temaer. Fredsprisvinnerne har en egen kraft til å inspirere oss. Og det er også utgangspunktet for hvordan vi arbeider med fredsprisens betydning i praksis. For mellom overskriftene og i vår egen samtid er det et rom som vi ønsker å utforske og engasjere publikum. Og det er også det som motiverer oss. Å gjøre de vanskelige og store spørsmålene tilgjengelig for alle og enhver. Og da har vi spurt oss selv, hva mer kan vi gjøre? Hva kan vi gi tilbake til verden som er viktig i dag, utover å formidle historier om fred og fredsprisvinnerne? Vi har gravet der vi står, i vår historie og i vår samling av Nobelprisvinnere. Og vi har spurt, hva har de stått for, som kan være viktig og nyttig å løfte frem i dag? Og svaret for oss har vært enkelt og veldig inspirerende. Svaret er dialog. Vi lever i en tid preget av økende polarisering. Frontene blir hardere og tempoet høyere, og rommet for tvil og lytting blir mindre. Veldig mye blir svart og hvitt. Og mange opplever at det er tryggere å tie enn å delta, eller å snakke om hverandre, heller enn med hverandre. Da trenger vi dialog. Ikke som høflig småprat, men som krevende arbeid. Samtaler på tvers av konfliktlinjer, med vilje til å lytte med motstandere, og tenke på at motstandere ikke er fiender, men er allierte i et fellesskap hvor vi tar vare på demokratiet vårt. Evnen til å bli i rommet når det er ubehagelig, er og blir viktig. Så et viktig grep som vi har gjort i arbeidet vårt med dialog, er å gjøre det tilgjengelig. Ta det ned på jorda, slik at folk kan skjønne hva dialog er, og hvordan de kan bruke det. Derfor også denne lille boka, De som lytter flytter verden. Den er faktisk en av bestselgerne våre, eller den er bestselgeren vår på Fredssenteret, og det er vi veldig glad for. Den er en liten håndbok i dialog, så den kan dere kjøpe ut hvis dere vil det. Men dialog er ikke bare en metode. Det er et motstykke til polarisering. Dialog er et redskap for demokrati. Det er demokratisk beredskap. Vi trenger å romme ulike meninger. Som jeg sa i stad, vi kan ikke se på meningsmotstandere som fiender, men som allierte i et meningsfellesskap. Det er helt avgjørende i den tiden vi lever i. Dialog bidrar til inkludering og mangfold, og dialog skaper bedre relasjoner. Det kan forebygge konflikt og skape bedre team. Og så tenker jeg at i en verden som er så overveldende som den er i dag, hvor det er så mye negativt som skjer, og hvor det helt unormale har blitt normalt, da er dialog kanskje det vi kan ty til, alle og enhver, og bruke i de omgivelsene vi er i til enhver tid. Lytte til hverandre, være nysgjerrig og respektere hverandre. Vi kan vise hva som er normalt, i en tid hvor det er så mye som er unormalt. Og der blir dialog et viktig redskap. Så ved å vise ved praktisk handling at meningsmangfold betyr noe og er viktig, det kan vi alle bidra til. Vise at vi respekterer dem vi er uenige med. Og vi må øve oss på å lytte for å forstå, ikke for å forklare eller forsvare.
Vi kan alle være et motstykke til mye av det som vi ikke liker i den tiden vi lever i. Og selv om vi skal høre mer om dialog, så tenker jeg jo også at det er derfor vi er her i dag. Dialog er noe vi kan øve på hver eneste dag. I hverdagen vår, i jobben vår, på skolen og i møte med mennesker som vi er glad i. I kveld skal vi løfte dette perspektivet inn i ulike settinger, og jeg er veldig, veldig stolt av det panelet vi har her. Vi skal lære om dialogens kraft i våre egne liv. Og med det har jeg gleden av å ønske på scenen fagansvarlig for dialog her på Nobels fredssenter, Shro Borhan. Gi henne en varm applaus. Tusen hjertelig takk, Kjersti, og velkommen alle sammen. Veldig hyggelig å se dere her. Nå skal jeg komme med masse kjedelig praktisk informasjon, men som er veldig nødvendig og litt pålagt. De to som dere ser, de dørene ved det grønne skiltet, det er exit i tilfelle noe skjer, eller dere som sitter bak oss trekker ut der dere kommer inn. Baren er åpen hele kvelden. Det betyr at du har lov til å reise deg i løpet av denne samtalen og forsyne deg hvis du ønsker det. Lurer du på noe mer, så er det å få tak i mine kolleger som har Peace at Work-t-skjorter, og stille de spørsmål. Vi håper dere likte den lille overraskelsen vi hadde på lager. Det var litt skummelt også. Jeg skjønte at hjertet bankte i baksiden der, så jeg kan ikke forestille meg hvordan det var å være inni det. Men vi lover at det skal ikke komme så mange overraskelser til i kveld. Programmet i kveld er, må jeg følge med, sånn. Vi skal ha en panelsamtale med 3 veldig dedikerte dialogarbeidere hvert på forskjellige områder, frem til ca. 6:50. Og så er det 3 delsesjoner. Vi har jo bedt publikum å ta et valg, og så skal vi hjelpe dere om hvor dere skal etterpå. Og da er det 3 delsesjoner med Hedvig Montgomery og Den fungerende familien, Kulturkompaniet om trygghet og tilhørighet på arbeidsplassen, Konfliktrådet om konfliktløsning når det har blitt vanskelig. Jeg skal ikke promotere for mye om oss selv, men vi har likevel lyst til å fortelle at vi gjør litt her for å få til dialog, lære bort dialog, inspirere til dialog. Vi har delt det inn i 3 arbeidsområder der vi har samfunn, skole og arbeidsliv, som, der det rett og slett handler om dialog i din hverdag. For samfunn så har vi på en måte månedens dialogstemme, der vi gir utmerkelse til noen som er veldig gode i dialog og kan inspirere og vise til hvordan man kan bruke dialog i hverdagen. Vi har en dialogutstilling i 2. etasje som kan være spennende å se på. Og vi har dialogkurs sammen med samarbeidspartnere for individet, som du kan melde deg på. Vi har skoleopplegg, så vi driver på å lage digitale ressurser som læreren kan ta i bruk i klasserommet. Det heter Uenige sammen, og vi har undervisning på senteret her, hvis dere vil ta med elever fra skolene deres. Arbeidsliv, dialogkurs for arbeidsplassen. Den har vi digitalt. Det er verktøy som er digitalt tilgjengelig, men kurset skal gjennomføres fra en av dere på arbeidsplassen selv for deres team. Og så holder vi masse foredrag ute på forespørsel, hvis dere ønsker å ha oss der. Vi har 8 dialogprinsipper som vi har utformet i den lille boka vår, som heter «De som lytter, de flytter verden». Vi har tenkt at dette her er en slags drahjelp. Dette er en kronologisk oppbygging for hvordan ha en god dialogprosess. Der det egentlig starter først og fremst og alltid med deg selv. De valgene du tar, den du ønsker å være i møte med andre, og hvordan du skal lytte. Derfor er det første grunnprinsippet. Dialog bør være en grunnholdning. Vi går videre til å skape trygge rom. Uten trygghet har du ingenting annet. Med safe space kan du også lage brave space. Der kan uenighet vokse, og man kan fremdeles være venner. Inviter alle med, det må man ha. Altså, hvem er det som egentlig bestemmer hvem som skal være med i en samtale, og hvem som bestemmer at de ikke skal få lov til å inviteres inn? Det er en viktig del av dette her. Og så har vi 2 sterke dialogferdigheter, der man med lytting og stille spørsmål, så kommer du veldig langt.
De to ferdighetene er ofte litt avhengige av hverandre og gjør et godt samspill. La alle dele sine erfaringer. Det handler om mangfoldsperspektiv. Og dialogen er sånn at du vokser ikke hvis det er bare deg selv. Du tror dine tanker skal veilede deg i livet. Man lærer best seg å kjenne ved å være i samtale med andre. Og det er litt sånn med Martin Buber som inspirasjon til det. Mange andre dialogteoretikere. Så har vi også en fredsprisvinner. Altså disse her prinsippene må jeg si også at de er jo inspirert av fredsprisvinnernes arbeid, men de knytter opp mot dialogteori. Så det er en slags mix fusion når vi utarbeider disse prinsippene. Nadia Murad, som veldig mange av dere kjenner, snakker om seksuelle overgrep som i disse dager har blitt veldig aktualisert igjen med alt det som skjer i samfunnet vårt. Hun fortalte om seksuell overgrep og voldtekt i krig, men den er vel så viktig i fredstid. Vi vet at det skjer i demokratiske samfunn. I Norge sier man at 1/5 av kvinner har blitt utsatt for vold. Hvorfor fremhever jeg dette her? Fordi det er så tabubelagt. Men hvis man ikke tør å snakke om disse tingene som er de vanskeligste samfunnene, så gjør man en bjørnetjeneste. Vi er nødt til å prate om også det som er vanskelig på en god måte. Til slutt, hvis alt det andre går litt sånn skeis, så er det så fint å ha en sånn 8. prinsipp med en gjenopprettende prosessmulighet, der du snakker om bidra til tilgivelse og forsoning på en eller annen måte. Så hvordan kan det handle om? Og hvordan kan vi få til det? Nå har jeg gått langt forbi disse talekortene mine, som jeg bare forholder meg litt i sjakk sånn. Jeg håper at de er til inspirasjon for dere, og de er for meg også. Så tenker jeg det viktigste er ikke hva jeg har å si i dag, men det viktigste er, skal vi se, der skal vi være. Nei. Ok, det går helt greit. Vi skulle være hvertfall på dialogprinsippene. Det viktigste er ikke hva jeg har å si i dag, det viktigste er hva vi har av paneldeltakere og de som skal ha breakout-sesjonene. Med oss i dag så har vi 3 helt unike mennesker som har unik evne til dialog. Dia Khan, du er en filmregissør, produsent og menneskerettighetsaktivist. Det er de 3 tingene du sa du ville at jeg skulle fortelle til folk. Men dette her er jo veldig kort. Du har vunnet en Emmy, en RTV og 2 T-Body Award for filmene dine. Du dekker tema om vold mot kvinner, rasisme, sosial inkludering, menneskelige kostnader ved krig og voldelig ekstremisme. Du inspirerer med din unike evne til dialog, og verden mener jeg er litt bedre plass på grunn av deg. Så velkommen skal du være, og velkommen til scenen. Hei. Hvor vil du at jeg skal sitte? Du bestemmer. Der. Ja, sitt der du. Kjempefint, Og der takk. skal du sitte der også. Ja, kanskje vi skal ha Arbab som mannen i midten, vet du. Det passer fint. Arbab, da er det din tur. Arbab Dar, du er administrerende direktør i EU Norge. Og det er et selskap med rundt 2300 ansatte, som har stor bredde i både kompetanse, alder og bakgrunn. Der ulike fagmiljøer og perspektiver, de møtes. Du legger vekt på dialog og åpenhet for å bygge tillit og sikre gode beslutninger i egen organisasjon. Du er kjent som en som kjemper og har evne til å dra med deg andre også. Og vi trenger ledere som deg i en verden som er litt mangelfull med gode ledere per dags dato. Velkommen til oss. Velkommen. Hedvig Montgomery. Kort fortalt, psykolog og spesialist innen familie- og parterapi. Men så har du en helt ekstraordinær formidlingsevne til å fortelle om hva som er viktig i dialog med barn og i familier. Du er kjent for podcasten Foreldrekoden, og du selger bøker i tusenvis talls, mer enn boka vår, på mange ulike språk. Du forteller også at han selger mye i utlandet, der de forundrer seg om det er mulig med oppdragelse uten fysisk vold. Det var kanskje en hemmelighet som jeg fortalte høyt nå, men det er et helt klart ja fra deg. Det er mulig. Velkommen til oss. Altså, vi har jo laget 8 dialogprinsipper, og jeg synes jo alle 8 er jo ganske viktige.
Men så det sånn at man har jo noen favoritter. Mine favoritter de endrer seg litt i forhold til hva slags relasjon eller kontekst jeg trekker fram, men også over tid. Nå litt sånn på kjappen, hvilken av disse her prinsippene var din favoritt? Vi går sånn, og så kan du fortelle om hvorfor den var det også. Nei, jeg må nok begynne med slutten. Ja. Tilgivelse og forsoning. Hvis du ikke har tilgivelse og forsoning med deg i hjertet, så har du ikke noe sted å gå. For det konfliktfrie samfunn kommer vi aldri til å få. Takk. Det som du sier, jeg liker jo alle, men hvis jeg absolutt må velge, så vil jeg si, jeg trekker frem det å skape trygge rom. Der jeg kommer fra da, hvis jeg tar næringslivet som et eksempel, så det utrolig viktig å skape de trygge rommene, fordi i de trygge rommene så bygger du også tillit. Og i en rom fylt av tillit, så kan du egentlig si ganske mye, uten at det oppstår så veldig mye misforståelser. Så trygge rom, tillit, god dialog. Takk. Dia? Jeg går litt mellom engelsk og norsk, hvis det går greit. Hvis jeg ikke finner riktig ord på norsk. For meg så tenker jeg det å lytte har vært helt sentralt i mitt liv, i mitt arbeid. Og grunnen til det jeg opplever at folk flest har et behov for å bli sett, og bli hørt, og bli forstått, og føle at de betyr noe for noen. Og raskeste veien dit, til de følelsene, har jeg opplevd, har sett, hvis man villig til å lytte, hvis man virkelig blir lyttet til, så kommer man i nærheten av noe av de opplevelsene. Does it make sense? Ja. Det gjorde det. Takk. Så det jo sånn at vi snakker jo om dialog som om det en hvilken som helst hverdagssamtale, og jeg prøver jo å trekke det i en retning at det ikke det. Det må gå litt dypere, det må grave litt mer, og den utfordrer kanskje litt mer også. Og den skal være så relasjonsbyggende. Så lurer jeg på hva det egentlig med dialog som unikt, sammenlignet med det andre, med diskusjon, med debatt? Hva annerledes? Hva det gode med dialog? Bjørn? Nei, så debatt, folk liker ordet debatt veldig godt. Vi snakket om dette tidligere i dag, og jeg føler at hvis man går inn i like the posture of debate is someone has to win, and if someone has to win, then that means someone is right and someone is wrong. Whereas I feel like with dialogue, it's not about being right or wrong. It's not about winning or losing, it's about understanding. It's not about agreeing, but it's about understanding. And I think that posture gets us somewhere new. I think it combines me, it combines you, and then together, whatever our life experiences and our perspectives are, that combined, we go to a third space, which dialogue allows us to go to, where we can create and craft and imagine something different and hopefully something better. Bare for å legge til i forhold til det Dia sier da. Altså, hvis vi bare tar utgangspunkt i at vi mennesker, vi ulike, ikke sant? Vi har hatt en oppdragelse som vi kanskje ikke har hatt helt kontroll på, og så har vi hatt et sum av ulike erfaringer gjennom livet. Og alle de erfaringene jo egentlig sånn ulike. Så når du da går inn i en dialog, så går du jo inn i den dialogen med den oppdragelsen og summen av alle erfaringene som da ulikt. Men det å da gå inn i den dialogen med tanke på at ja, men her det faktisk ulikheter og ulike perspektiver, fordi utgangspunktet ulikt. Og da gå inn i den samtalen, ikke med mål om å vinne, fordi det det debatt. Der har du det målet om å vinne, men dialogen målet å lytte. Og lytte til andres perspektiver, og reflektere over hvordan resonerer det med egne perspektiver. Og fra et psykologisk og biologisk perspektiv så det helt fascinerende, fordi evnen til dialog medfødt. Babyer kan fra det øyeblikk, og alle som har barn husker dette, når de sånn cirka 8 uker gamle og ligger på stellebordet, og plutselig så lurer du på var det et smil, eller var det ikke et smil. Og så venter du og så ser du at det et smil. Og så faller babyen til ro og venter på din reaksjon, og du smiler jo tilbake igjen med hele deg, og så det i gang.
Fra da av så dialogen i gang i mennesket. Den begynner ved 8 ukers alder. Og det fascinerende også hvordan selv de minste barna snur seg mot det språket de har hørt frem til da. Foretrekker det de har hørt når de har ligget inne i magen og de første ukene. Altså vi foretrekker kjent, og vi foretrekker ansikt til ansikt. Så noen ting i dette her gjør jo at vi nesten blir litt forundret når vi sier hva det for noen ting? Jo, for det noen ting vi har forvirret oss med. Dialog det vi har med de som nær oss. Og så det informasjon, eller debatt, eller kommunikasjon. Vi kan sette andre ord på det. Men akkurat denne nærheten dialogen. Spennende. Altså, Kjersti trakk jo frem hvorfor vi har en dialogsatsing her på huset. Det jo sikkert veldig mange som kunne funnet enda flere grunner til hvorfor vi kunne hatt dialog på menneskelig plan, på individ, på organisasjonsnivå, på mange nivåer. Og ser man at det behov for dialog i samfunnet? Hvordan utspiller det seg for eksempel i arbeidslivet? Dere har jo hatt en kjempestor satsning på, dere tror på dialog i EU for eksempel, og dere bruker det der. Hvorfor har dere valgt dialog? Hva behovet der? Altså, alternativet så mye dårligere. Vi jo, som du var inne på, vi jo et globalt selskap, 400 000 ansatte, 2500 i Norge. Dialog, og vi jo, ikke sant, det en forventning til oss som et selskap. Vi skal alltid folk kommer jo til oss og ber om råd. Og for å kunne gi noen fornuftige råd, så vi også avhengig av å komme til bordet med noen perspektiver. Og det å da kunne samles i et rom, i et trygt rom, som et eksempel, kunne være enige om at nå skal vi samles her, og så skal vi komme opp med ideer, vi. Og så kan du mene ditt, og du mene datt, men formålet at vi gjennom dialogen skal skape en type kraft som vi kan ta med ut og gi kundene våre de beste rådene. Fordi det vi opplever at dialog bidrar jo til innovasjon. Det bidrar til en skaperkraft. Så alternativet for oss, eller i næringslivet generelt, der man avhengig av å ha disse dialogene med de ulike perspektivene jo helt avgjørende. Og det derfor vi også jobber jo veldig mye med å sikre at vi har mangfold i den dialogen også, for det også veldig viktig. Fordi selv har jeg et grunnleggende prinsipp at jeg ønsker at vår organisasjon skal være et speilbilde av det markedet man opererer i. Fordi det når vi evner å være det, vi forstår hva behovene i markedet Så da må vi sørge for at vi klarer å ha det mangfoldet hos oss, og at vi klarer å samle de i en dialog for å komme opp med de gode ideene, sånn at vi igjen kan gi de beste rådene til våre kunder. Og dere andre, merker dere at det behov for dialog andre steder i samfunnet? Hvor kan det være? Altså, uten dialog så vi jo ikke i kontakt. Så alternativet til dialog ensomhet. Så tydelig det. Og det rare at det lite som skal til. Vi vet for eksempel at heller enn å spørre om dine helsedata fra din klokke, så hadde det vært nyttig å spørre deg om hvor mange du sa hei til hver dag. Og det mer presist å se hvor langt du har igjen å leve etter hvor mange du sier hei til og småprater med, enn det hva som viser seg på Apple Watchen din. Så vi rett og slett så konstruert for denne nærheten at vi ikke overlever, eller vi dør fortere uten mennesker. Ja, men det jo veldig interessant også, for man har jo en sånn perspektiv om at nordmenn jo litt mer lukket. At man sier at nordmenn litt mer lukket, at de ikke så åpne for dialog og sånn. Det sant, det da? Altså, dra til Storbritannia og få small talk-sjokk. Oh, you're buying this bacon. That's nice. Ikke sant? Det en eller annen du bare handler i butikken med. Nå må jeg bare si, nå spiser de så mye crappy food i Storbritannia, så de dør tidlig allikevel. Men det allikevel et eller annet med at vi kanskje har hatt for stor plass per innbygger i Norge, tenker jeg av og til, som gjør at vi ikke har fått denne sosiale treningen med folk utenfor familien, som egentlig helt, som det som samfunnet.
Så om jeg tror at vi kunne ta mer smalltalk inn i samfunnet og inn i verden, ja, det tror jeg. Og jeg tror vi hadde blitt lykkeligere av det. Men her må jeg bare bruke et eksempel da, som var litt sånn artig. Og det bor i oss, skjønner du. Men settingen må være riktig. Det ikke på T-banen eller bussen eller trikken det skjer. I helgen så var jeg en tur i Trysil. Ja. Og gikk en skitur da, med barna. Hei, hei! Hei, hei! Ikke sant? Der ønsker man den kontakten på en helt annen måte enn i morgenrushet på T-banen eller trikken. Ikke sant? Så hvis vi klarer å evne å tenke at ja, la oss ta med den hei-heien inn i hverdagen ellers også. For da man i en helt annen modus. Altså det menneskelige, det medmenneskelige, det noe vi savner. Sånn som du sa, jeg synes det var så fint det du sa, at vi nesten programmert for dialog, for dialog gir oss den nærkontakten og den emosjonelle på en måte døren som vi kan gå inn i og gå et annet sted i oss selv og med hverandre. Og jeg føler at vi savner det, vi mangler det med så mye teknologi og så mye annet støy i livet som på en måte legger seg in the hva heter det, between us. Jeg mener veldig, veldig tydelig at det en ensomhetskrise, det at det mental helsekrise, det at i fjor så var høyeste antall selvmord i Norge på veldig lenge, like all of that and the lack of dialogue in our societies, I think completely is a relevant correlation and connection to make there. Jo mer sånn nærhet vi mister fra hverandre og fra oss selv, jo dypere blir på en måte alle de sårene eller alle those struggles and that pain. Og så snakker vi ikke om det heller. Vi ser på alle disse statistikkene og alle disse numrene og alle disse rapportene, og så tar vi aldri ordentlig tak i det. Og vi sitter aldri i sorgen med hverandre. Vi sitter, ikke sant? Jeg har alltid sagt til noen av vennene mine at like I could wish I could take your pain sometimes. I wish I could give you a break sometimes, but I can't. But what I can do is I can be with you, and I can sit with you, and I can listen. Hvis du villig til å dele, hvis du orker å dele, så jeg her. Så det med dialog, jeg har noe med det at jeg her. Jeg med deg, og du betyr nok for meg at jeg vil være med deg, og jeg orker det, og blir det vanskelig, så gjør vi det. Og vi sitter i det sammen. Og så har vi jo problemet at vi har fått sosiale medier som lager en slags liksom-dialog. Ja. Hvor du kan legge ut din smerte og få tommel opp på den. Ja. Hverken mer eller mindre, faktisk. Ja. Hvis du er heldig, så får du hjerte. Og i denne algoritmerverden så det jo skråsikkerhet som blir belønnet. Ja. Og forskjeller som drives ut til skråsikkerhet fører jo ikke til den dialogen som du leter etter når du leter etter innovasjon. Da blir ikke forskjellene en styrke. Nei, og jeg møter jo en del næringslivsledere, og det som fascinerende når du, ikke sant, og de kommer jo inn og skal gjerne ha en selvtillit, for det siste de vil jo fremstå som musikere, som helt en del av rollen. For de skal jo snakke til aksjonærer og analytikere og så videre. Men når du virkelig setter deg ned og får til en god samtale med dem, så kjenner de kanskje på, hvis du zoomer ut og ser på hvordan verden og klart de kjenner på den usikkerheten som skapes nå, på hva betyr disse tollbarrierene, hva betyr det som skjer geopolitisk akkurat nå, hvordan skal jeg sørge for alle disse arbeidsplassene, at folk har jobb i morgen, ikke sant? Og den usikkerhet de kjenner på. Og det der, og hvis du klarer å summere sammen den usikkerheten, som da igjen kan resultere i en dialog, så kan man sammen finne løsningen på utfordringen, i stedet for at hver enkelt sitter og kjenner på den usikkerheten. Og det derfor dialog så viktig. I dag har vi 700 000 mennesker som står utenfor arbeidslivet i Norge i dag. Det en felles utfordring til fellesskapet, både til det private og til det offentlige. Men det problemet løser vi gjennom å ha god dialog. Vi har AI og utviklingen av AI som går i en rekordfart, med en frykt om hva vil det bety for arbeidsplassene. Men det vil også skape muligheter. Men for å kunne finne ut av hva de mulighetene så trenger vi faktisk dialog.
på tvers av næringslivet, på tvers av offentlig sektor. Og derfor dialog så viktig, for å finne gode løsninger. For fremtiden, ja. Det jo veldig, veldig interessant dette med sosiale medier og internett og AI, hvilken rolle det spiller i hvordan vi skal kommunisere sammen. Altså etter jeg ble mamma, så ble jeg med på alle slags mammaklubber, altså for å få råd om veldig mange forskjellige ting som veldig relevant for meg. Og på Facebook så det en sånn mammaklubb, og den følger jeg godt med. Og da stiller kvinner ulike spørsmål knyttet opp til liksom, amming eller hva som helst. Og så ser jeg nå, bare de siste 6 månedene, så det de andre kvinnene, de svarer på spørsmål at vet du hva, beste rådene du kan få, det stille og snakke med ChatGPT. Det veldig mange flere kvinner bare de 6 siste månedene som sier det til hverandre og gir det som råd i stedet for å komme til mammaklubben. Og jeg bare, ja, men dette har jo vært nesten en slags fellesskap der man har snakket om mye mer enn bare barneoppdragelse. Man har snakket om utroskap, man har snakket om relasjoner og masse sånn. Og jeg tenker at ja, selv om det over sosiale medier, så sier folk der, snakk med GPT, det bedre enn her. Så det har skjedd noe der, tenker jeg. Og det skjer det gradvis, men snikende. Og det litt skummelt. Og jeg jo veldig opptatt av at vi skal ha dialog tilgjengelige, men jeg tenker også at det jo en krevende redskap også, for vi må bruke tid, vi må være i det, vi må tåle det, og så må vi ønske det også. Så det litt sånn evne og vilje til dialog, begge deler. Så alt kan jo ikke skje digitalt, så jeg veldig opptatt av menneskemøtene. Og altså, med tanke på alt som skjer i hele verden, så det veldig mange mennesker som unngår uenigheten. Og du en av de som jeg kjenner, du søker den strategisk og taktisk med alt du kan hele deg. Og ikke bare med folk du uenig med, men også som faktisk kan være litt voldelig også. Da snakker vi om radikaliserte ekstremister. I den ene filmen som du har produsert og regissert, White Right Meeting the Enemy, så gjorde du det. Så du har jo vært i også veldig mange ulike andre slags type samtaler og dialoger. Hva har du lært om å være i disse dialogene om mennesker, og hva kan vi lære av deg igjen? Så en av grunnene til at jeg har gjort det med veldig ekstreme mennesker, for å sette ting veldig sånn på spissen, for da det lettere for oss å se det. Da blir det litt sånn tydeligere, og nyansene, alt du ser det. Og grunnen til at jeg har gått inn med mennesker som jeg så uenig med, og som ikke bare uenig med meg, men noen ganger ikke mener at jeg burde eksistere engang, fordi at forskjeller noe som jeg veldig interessert i. Jeg har vokst opp mellom kulturer sånn som deg, så forskjeller noe jeg har vært sånn sensitized to very early in my life. Og når vi ikke klarer å håndtere forskjellene våre, konsekvensene av det noe jeg alltid har kjent veldig på og tenkt veldig mye på. Og da har jeg oppsøkt ekstreme forskjeller for å se at ok, det i disse kontekstene mulig for meg å holde i min menneskelighet, in my humanity, and can I also recognize it in that person? Can we find something despite all of our differences? Is there something else there also? Or are we only defined by what makes us different? Are we only defined by our labels? And are we only going to rest in our contempt and disgust of each other and hatred of each other and our fears of each other? Or can we find something else? And time again, I found that there is something else, and what that something else is our shared humanity. And it is all the human stuff and the interpersonal stuff of the things like our insecurities, the things that we're afraid of, the inconsistencies that we hold, hvor vi føler at vi ikke gode nok, hvor vi føler oss små, hvor vi føler oss powerless. At alle de tingene som ligger under, det som ligger under på en måte, at det har vi faktisk til felles. Og jeg sier noen ganger at det nesten like our brokenness and our loneliness and all of our fears and self-criticisms and all of that stuff that we have, we actually share. And then the differences are actually på de ytre lagene, ikke det som her inne. Da. Så det som ligger nærmere hjertet, deler vi faktisk.
Så det har vært veldig interessant for meg å oppleve og lære at folk jeg hater, som hater meg tilbake, at egentlig så sitter vi på en måte med mye av det samme traumene, samme pain, usikkerhet. Og at det er veldig befriende nesten å se det i hverandre og sitte i det med hverandre, selv med folk som er helt annerledes. Og det har vært sjokkerende for meg, og det har vært enda mer sjokkerende for eksempel sånn white supremacists who've sat there going I feel like we're friends. I feel like I kind of relate to you. Ikke sant? Og så sitter jeg også der og jeg kan ikke være venner med deg. Men så er det jo noe annet som skjer, ikke sant? Og måten jeg har gått inn på, og eneste grunnen til det, er det der det har vært lytting. Jeg har vært villig til å vente til de er ferdig med fasaden and the talking points. Og begynner å vise seg selv som et menneske, og hva som ligger bak retorikken, hva som ligger bak liksom, masken, på en måte. Og ikke prøve å overbevise dem til at du burde tenke sånn som jeg tenker, og du burde ha meningene sånn som jeg har, og du burde ha min type politikk. Ikke noe av alt det der stå utenfor døren. Det tok jeg aldri med inn i rommene. Det var, du er deg, jeg er meg. På slutten av dette her, vi kommer ikke til å være enige, vi kommer ikke til å se verden på samme måte, men jeg vil prøve å forstå deg litt bedre, og jeg vil se om du har kapasitet og vilje til å da også forstå meg. Og etter at de har blitt lyttet til, så var de fleste, something open in them, kapasiteten da også til å høre meg på en annen måte. Så det er jo veldig mye klipp og redigering i filmer, det er jo det. Men hvor mange ganger, liksom, når du sier at det må veldig mye lytting til før folk kan ta ned garden sin, da, altså forsvaret sitt, hvor mange dager og timer snakker man om? Hvor lenge var du i dialog med en før altså, noen så gikk det mye raskere enn det jeg hadde forventet. Altså, han ene sa så mye stygt og gjorde så mye stygt mot muslimer og utlendinger og folk fra bakgrunn som meg. Og han tok det kanskje 2 ettermiddager med. Det var greit for meg å komme hjem til han, så jeg var med han og hun og kjæresten hans og for liksom være der. Og han plutselig, så bare, mens vi satt og snakket, så sa han at ja, hvis et eller annet skjer med deg, eller hvis du trenger noe, så må du bare si ifra. Ja. Hvorfor skal jeg si ifra til deg? Av alle mennesker, hvorfor skal jeg si ifra til deg? Og så sier han, no, but like, because, we're friends. I consider you to be a friend. Og han sa så mye stygge ting, og så sa jeg til han, ok, hva hvis jeg sier til deg at det du står for, og tingene du sier, at det sårer meg, og at det gjør vondt for meg? Hva tenker du om det? Ja, men kanskje jeg skal prøve å ikke si det. Med mindre jeg er full, men kanskje jeg ikke skal prøve å si det. Så det bare begynte å løsne og åpne, og han etter at jeg lagde filmen noen måneder etterpå, og han hadde sånn svastika tatovert på brystet sitt, han la grisehoder foran moskéer, he tormented Syrian refugees, han var så aggressiv og voldelig og hadde masse våpen og var skikkelig sånn vanskelig å ha med å gjøre, men han bare altså jeg har fortsatt kontakt med han, og han har fortsatt mye problematiske meninger. Men vi klarte faktisk å bli venner, og han endte med å bli kastet ut av skolen han var på, og jeg endte opp med å skrive brev til skolen han var på og sa at må gi han en sjanse, må la han være i et miljø hvor han kan lære og bli utfordret til å være med folk som er annerledes, ellers så dytter dere han inn alene med teknologi, med ekkokamre, hvor han bare hører seg selv, og that's it. Ja, så det tar tid, og det tar tålmodighet, og det tar tid. Men hva er alternativet? Ikke sant? Altså, vi må jo på et eller annet punkt så må vi jo bestemme oss for at vi må jo leve sammen. Vi må jo leve sammen med hverandre, uansett om vi har forskjeller, og the depth of those differences varies. But we have to coexist, because if we don't coexist and we don't handle the challenges that we're up against, then the alternative eventually will become violence. It will be the dehumanization. Right now, it's the polarization and dehumanization. And then at some point, it will start becoming violence, And that, to me, is more unacceptable than spending, having to sit through some discomfort with people like that.
but then come to the other end. Men det skjer ikke alltid. Men oftere enn det man tror. Jeg må jo si på en måte så ble jeg veldig, veldig positivt overraskende, for jeg tenker 2 ettermiddager er faktisk verdt innsats. Det er ikke ille, det er ikke ille, det. Verdt det. Nei. Ja, det var, selv om det er jo liksom redigering i film, men 2 ettermiddager er ikke så lenge. Ja. Men noen så tar det måneder. Ikke Ja, sant? Andre, ja. og han ene så tok det 2 år. 2 år. Og så sa han at jeg hoppet av. Han hopper av. Ja. Men bare for å kommentere litt på det, da, og det er kjempeinteressant å høre på, forresten. Jeg har sett dokumentaren også. Jeg er superfan. Men dialogens kraft, da, og ofte kan det liksom være misperceptions, misforståelser som ligger der, som kanskje i noen tilfeller må oppklares. Ja. Og det er jo sånn som selv i min egen oppvekst, da, så utallige ganger i mine yngre dager når jeg sitter på T-banen og sitter og hørt 2 oppegående mennesker sitter og hatt en diskusjon om et tema som jeg åpenbart hører at dette kan de ikke nok om, så har jeg tatt meg motet til å reise meg opp og si at skal jeg sette meg ned og opplyse, og det har vært om for eksempel islam da. Skal jeg opplyse dere litt i forhold til og det var, jeg tror jeg var 12-13-14 år gammel eller noe sånt, 2 voksne mennesker. Og første reaksjonen er alltid hva skal du lære oss? Hva skal du bringe til bords? Men akkurat her var det jo 10 stopp til de skulle av da, ikke sant? Og det var nok tid da, til å gi dem litt perspektiver. Og bare det at den T-baneturen endte med at tusen takk for at du delte. For det gjør at vi tenker på en litt annen måte. Vi er fortsatt uenige, men vi tenker på en litt annen måte, resonerer på en litt annen måte. Så det er der det å oppklare misforståelser gjennom dialog er utrolig viktig. Så kanskje dialog, maybe it humanizes. Ja. Maybe that's one of its essence that it provides. Ikke sant? For da plutselig ser de deg litt annerledes. Og kanskje du også ser dem litt annerledes. Og kanskje det ikke var bare... Altså helt siden 50-tallet, lenge før sosiale medier var på tegneblokka, så var det 1 ting som ble vist i sosialpsykologisk forskning. At folk har større fordommer når du spør dem i forkant, enn når de faktisk møter det de hadde fordommer mot. Så det vi ser her, er egentlig noen ting vi vet, og allikevel så tviler vi på det. Men det er jo noe av det som jeg plukker opp nå, da er det bare kanskje det skal være sånn 9. prinsippet vårt, at du må ha mot til dialog også, ikke sant? Fordi det er jo det handler om, å bare reise seg opp og så blande seg inn i en samtale, litt sånn apropos det som skjedde her i sted. Det er jo altså, all kred til deg, men det er jo litt skummelt også, altså. Jeg synes jo, som jeg sa, jeg kjente på sommerfugler i magen. Jeg skal liksom være en profesjonell dialogarbeider. Jeg synes det var skummelt og litt sånn ubehagelig. Sånn, det er både banneord sånn. Men du, vet du hva? Altså, dialogen er jo ikke en snill samtale nødvendigvis. Den kan være fullt av sorg, som du sier, at vi skal sitte i sorgen sammen. Man skal være i både gode og dårlige dager sammen i dialogen. Og den tror jeg folk glemmer, fordi den er jo den vanskelige siden av dette hele. Det er jo litt sånn, den er krevende, og du sitter og går hjem, og du bare, hva ble sagt nå? Hvordan kan jeg gjøre opp, eller snakke om det videre? Jo, men jeg tror det er til det du var inne på, mot, og det vi kan ikke slutte å bry oss, ikke sant? Og jeg pleier ofte å si det hos oss, da, gjennomsnittsalderen hos oss er 31 år. Av de 2300 ansatte så er gjennomsnittsalderen 31 år. Så du har 26-27-åringene, som det er veldig mange av, og så har du de mest erfarne, som er tett opp til 60. Litt over 60 også. Det er sånn ordentlig generasjonskap. Og mange av dere har sikkert hørt om denne debatten om Gen Z og den håpløsheten rundt den generasjonen som ikke gidder å gjøre noen ting og bare sier nei til alt og er så opptatt av seg selv og mentale helse og så videre og så videre. Og der blir jeg veldig fascinert, ikke sant? Når de mest erfarne uttrykker en håpløshet overfor den yngre generasjonen. Og så pleier jeg ofte å si at men forskjeller har det alltid vært. Det handler om, tilbake til det jeg sa i stad, we need to bridge the gap. Vi trenger å forstå hva disse forskjellene her er. For jeg sier det samme til de lederne, men hva er alternativet vårt da? Skal vi gi opp en hel generasjon? Dette er jo fremtiden vår. Dette er jo de som skal dra landet vårt videre. Vi kan ikke gi det opp. Nei, absolutt ikke. Og så er det jo en viktig ting for alle som ser på kvalitets-TV-programmet Farmen. Så
så har det faktisk vært den samme konflikten i de nesten 20 årene Farmen har vært. Som utspiller seg hver eneste sesong. Og det er de unge som er 20-ish mot de gamle som er 40-ish. Og de unge syns at de ikke får prøve, syns at de blir trykket ned, syns at de blir belært. Og de gamle syns at de ikke blir respektert og at de ikke blir hørt for det de kan. Og så er det en ting med gamle mennesker som jeg kan si siden jeg nå en gang har havnet der selv. Det er at man glemmer at man har lært seg alt det man har lært seg fordi man har levd dobbelt så lenge pluss. Man lærer seg fordi man har gjort. Men det interessante er at nå sitter vi altså og snakker om Gen Z som det er en ny type konflikt. En av mine første jobber som foredragsjobber som psykolog var, siden jeg den gangen var yngre og søtere enn nå, det var å snakke om den nye generasjonen Gen X. Hvordan vi var annerledes enn alle andre. Jeg holdt et strålende foredrag, hadde kjøpt en bok på Amazon siden jeg var så ung. Og holdt et strålende foredrag om hvordan vi foretrakk åpne kontorlandskap, ikke være fast ansatte, vi foretrakk å være innovative, vi brukte ny teknologi. Det er liksom bare sånn, ja, å se på oss nå, vi sitter og griner for å holde på pensjonen vår, og vi klarer ikke å oppdatere e-posten. Men allikevel, når vi da møter Gen Z-diskusjonen, som på mange måter er ganske lik, så oppfører vi oss på samme måte, som om folk har endret seg. Men her er greia. Folk forandrer seg utrolig lite. Vi er langsomme typer. Så vi kan tro at neste generasjon er helt annerledes, men sannsynligheten for at de sitter der og strever med e-posten sin, de også, er overveldende. Ja, og i kommunikasjonslære så er det jo vel det man har lært, at måten vi håndterer følelsene våre på faktisk helt likt, og det har alltid vært helt likt ifra Homo sapiens begynte å eksistere. Den er helt lik liksom redsel og frykt og håp og kjærlighet og glede, og alt dette er faktisk helt likt fra i tidenes morgen da. Og det gjør jo at det er jo det som er under all kommunikasjon. Vi hadde en veldig sånn interessant bildetakning der jeg ble avfotografert på en måte. Så sa jeg, ja, bildet er jo faktisk de uttrykkene, fysiske uttrykkene forteller mye mer. Og på bildet så ser jeg veldig sånn, ja, jeg ser en måte ut, og så sier jeg til mine kolleger, men jeg følte meg sånn. Så sa de, men jeg tror ikke helt på deg, altså, for det bildet der. Og så tror jeg at de har litt rett også. Fordi det er faktisk avbildet en følelse som gir mye mer uttrykk. Og hvis man skal tro på forskningen da, så har vi ikke endret oss. Følelser er under alt det vi gjør, og den er mye mer... Den styrer kommunikasjonen i større grad. Og jeg vet ikke hvordan man tenker om det i næringslivet. Snakker man om at logikk er fremdeles det som driver kommunikasjon? Om man snakker om? Om at logikk er det som driver kommunikasjon. For jeg tror at følelser gjør det i større grad. Ja, definitivt. Ikke sant? Og det har noe med... Og jeg snakker ofte om at ja, dere må passe på at de vokser opp riktig. Ikke sant? Det handler om hvordan man må forstå utgangspunktet. Man må forstå hvilke omstendigheter de har vokst opp med sosiale medier og vært vant til å få thumbs up eller hjerte. Liksom. Feedback-kulturen hos oss er utrolig viktig. Vi setter den veldig, veldig høyt, fordi det er der du har dialogen. Det er der du forstår forskjellene, og det er der du prøver å møtes. Ikke møtes sånn, men møtes sånn. For å finne de gode løsningene. Fordi skjer ikke den dialogen, så evner du ikke å bridge det gapet mellom de forskjellene. Og jeg pleier ofte å si at liksom, når man går inn i et rom, da, tilbake i dette med trygge rom, tilliten må være der, men det må være en sånn takhøyde. Alle må få lov til å komme og si akkurat det de mener, fordi det er veldig lett i næringslivet å si at ja, men jeg er sjefen, jeg bestemmer, jeg vet best. Men hvis du har den holdningen i det du går inn i det rommet, så dreper du samtalen. Men hvis du går med en helt annen holdning der utgangspunktet ditt er at du skal lytte, og så kan du forlate det rommet, du kan være enige om å være uenige når du forlater det rommet, men du må i hvert fall som leder legge opp til å få opp ideene og tankene til spesielt de som kanskje nettopp har kommet ut av universiteter og høyskoler, som kommer inn og til bordet med en annen type kompetanse enn det du
selv har hatt. Klart du selv har en erfaring. Den skal du også bringe til bords. Men du må evne å lytte til det som fra andre. Takk. Vi vet jo at det jo veldig, veldig mange grunner til at vi synes at ting litt vanskelig rundt omkring oss egentlig på overordnede geopolitiske forhold. Og det en tøffere tilstand det har vært lenge. Det flere drepte per dag enn det nå, enn det var for 10 år siden. Så volden på geopolitisk nivå, den går jo opp. Det ikke positivt, men det jo også noe vi kan gjøre noe med hvis vi engasjerer oss. Men i hverdagen var det vi prøver å fokusere på i dag. Hvis vi sier at nei, de lederne og alle andre de så dårlig i dialog, og så tar man utgangspunkt at det i de nære relasjonene at dialogen best. Det sant, Hedvig? Gjør vi det bra i relasjonene? Nei, altså det varierer jo. Jeg hadde jo ikke hatt en jobb hvis folk hadde gjort det bra. Ja. Så sånn sett så må jeg si at jeg lever av å sitte i det jazzorkestret som enhver familie hvor de sitter med sin egen stemme, sitt eget instrument. Jeg kommer inn og vet ikke engang hvilke noter de har øvd seg på. Men det klart at det mye som går galt. Det mye brustne forventninger. Det mye også ideer om hva en familie skal være, som gjør det vanskelig. Du snakket jo selv om alle de rådene. Altså vi bombarderes jo av råd om hvordan man skal være som forelder, og hvordan man skal si ting. Og det faktisk veldig vanskelig å leve opp til. Så jeg ser jo en foreldregenerasjon nå som føler seg mye mer utilstrekkelige enn det de gjorde for 10 år siden. Og den følelsen av utilstrekkelighet som man også får i alle disse skolemeldingene, og hva som nå detter inn på kveldstid, og spond, glemte jeg å si. Fint om alle kan ta med meldingene. All den utilstrekkeligheten fører jo dessverre til gnisninger og friksjon i familien. Foreldre som føler seg utilstrekkelige blir mindre gode. Så vi har laget en slags... Jeg tenker av og til at noe av det jeg kjemper mest mot i min lille hverdag med det jeg gjør, det sånn skal det ikke være samfunnet. Altså, vi har laget så mye regler for hvordan ting skal være, og hvis det bare litt på siden, så det noen som sier at sånn skal det ikke være. Og så sitter disse menneskene alene med at sånn det faktisk. Og sånn det faktisk gjør vondt, men det kan det snakkes om. Mens i språket, på spond og i alle disse rådene har vi tatt bort nettopp rusket. Altså ingen som får barn har bare lykkelige dager i 20 år. Men til gjengjeld så kommer man ut som et bedre menneske på andre siden. Absolutt. Jeg tenker ofte dialog da utrolig viktig på hjemmebane. Det jeg litt redd for personlig noen ganger at man tar det litt for gitt. At man trenger kanskje ikke å ha den, fordi vi har jo vært sammen så lenge, og du kjenner jo meg, og du vet jo hva jeg tenker, så man tar det litt for gitt. Og det tar jeg meg selv i noen ganger. I en hektisk hverdag da, ikke sant? Med en sønn på 6 år og en datter på 9 år. En jobb, det blir sånn hamsterhjul, ikke sant? Men så fikk jeg et godt råd av en person som også en næringslivsleder. Han sa 30 minutter Arbab. 30 minutter hver dag, bare deg og kona. Etter at barna har lagt seg. Sett dere ned, ta en prat. Telefonene bort, alt bort. Men 30 minutter. Og det bare handler om dere to. Og hvis jeg ikke gjennomfører de 30 minuttene, så får jeg høre det. Min kone tysk. Folk spør meg ofte, snakker du tysk? Ja, jeg gjør det. Har du bodd i Tyskland? Nei, aldri. Hvorfor kan du så mye tysk da? Nei, når kona mi sint, så snakker hun tysk. Så 90% av tiden hjemme hos oss så snakkes det tysk. Så det sånn skjer dialogen noen ganger da. Ja. Eller ganske ofte hos oss. Ja. Nei, det jo altså, det veldig gjenkjennbart. Og sånt. Min mann også spør det liksom, du helt sikker på at du jobber som fagansvarlig for dialog? Det det du gjør? Du helt bombesikker på det. Jeg bare, ja, de sier så, altså. I alle fall stillingen min. Så da gjør jeg det du egentlig ba som ikke gjør det. Jeg må få noen tips. Hva kan vi gjøre bedre i familien? Liksom. Det jo det hektisk, ikke sant? Det rett og slett hektisk.
4-5 råd. Jeg har jo masse råd som jeg gir til folk. Jeg har 8 prinsipper. 9. prinsipp lagde jeg nylig, sant? Det er mot. Jeg har egentlig 10. prinsipp også, sant? Det kommer stadig vekk. Men til familien, hva gjør vi? Nå må jeg bare si en ting, og det er ganske viktig. Sist jeg sjekket, så var det fortsatt 24 timer i døgnet. Ja. Til alle. Det er en helt demokratisk størrelse. Tid. Vi har alle sammen den samme. Og så er spørsmålet, hva er viktigst for deg å gjøre på de timene du har? Jeg tror vi har forvirret oss selv ved å tenke at det å stoppe opp og kjenne etter, altså hva vil vi? Har vi glemt litt grann? Fordi det er så mye som kommer inn i alle kanaler, fordi vi har så mange skjermer som alle sammen gir oss beskjeder og ting vi skal gjøre. Og så glemmer vi hele prioriteringen. Og når vi glemmer prioriteringen, så blir vi utydelige, vi blir stresset. Når vi blir stresset, så blir vi sure. Når vi blir sure, så er vi i gang i noen ting som ikke fungerer. Så jeg har egentlig bare ett tips. Det er at det er du som må sette deg ned og tenke gjennom hva vil jeg egentlig med den tiden vi har sammen. Og da har du samtalen med kjæresten din på de 30 minuttene hvor telefonen ikke bare skal være lagt ned, men i et annet rom. Fordi det rare er at forskningen viser oss en ting til. Folk liker mindre den som sitter med telefonen ved siden av seg. Selv om den ikke ringer, selv om de ikke ser på den. Men det er en stadig påminnelse om at det er noe annet der ute som er viktigere enn meg. Og derfor så blir man usikker. Så skal du bli likt av mannen din, telefonen ut på et annet rom. Ikke sant. Ja, og jeg har den til og med her. Det er jo... Jeg liker det likevel, ja. Tusen takk. Tusen takk. Men forskning sier noe annet, sant? Du, vet du hva, altså, og det er jo en skift faktisk, fordi jeg fikk jo et spørsmål i dag fra vår arrangementansvarlig. Har du med klokke? Skal jeg vise deg tegn, eller holder du tiden med mobil? Så sa jeg mobil. Men bare for 5 år siden når jeg drev på å fasilitere, kanskje mindre enn det, så sørger jeg alltid for å ha en håndklokke. For jeg visste at mobil ikke er populært, men så har jeg også strekt ut min egen godkjenning av at ja, men det er jo klokka mi, sant? Men ting er under endring, og vi tilpasser oss på en egentlig litt sånn negativ måte. Så men takk for tips, jeg skal finne ut hva som er viktig for meg. Det er ikke mobil da, det skal jeg hente tilbake klokka mi, jeg skal ønske meg det til bursdagen, ikke lenge til. Vi har jo snakket om veldig mange mulighetsrom for dialog, og den er jo enormt stor. Det medfødt evne snakker vi om, vilje til dialog, og at det er utrolig mye behov for det. Og så er det jo sånn, det er vanskelig uansett, men det må jo være noen begrensninger også, så det er ikke alltid mulig med dialog. Jeg vet hvor min grense går. Jeg var megler i konfliktrådet i mange, mange år, og på intervjuet så spurte de meg hvilke saker du ikke hadde ønsket deg å ta. Da husker jeg sånn, jeg hadde en veldig sånn klar formening om at jeg kunne ikke ta vold i nære relasjoner av en eller annen grunn. Jeg husker ikke lenger hvorfor. For når jeg hadde øvd meg litt på å tilrettelegge en god måte, eller i hvert fall øvd meg så godt jeg kunne, så plutselig så åpnet det et lite rom at det må jo alltid være mulig med dialog. Og så kom jeg bort i et par, 2-3 saker der jeg kjente på at her skulle jeg ha lukket dialogen for lenge siden. Fordi ting, det er ikke bra, det er et eller annet underliggende, det er en skjult greie her. De har en annen agenda, og det var litt sånn skummelt rett og slett. Og jeg kjente det, jeg visste det i magen min, og likevel så følte jeg prosedyren. Og jeg kjente at noe knistret, det var noe feil. Men da vil jeg gjerne lære av det. Altså det var, jeg er jo liksom følg magefølelsen. Ja. Ja, du også? Ja. Hvor går grensen for dialog for deg, Dia? Det varierer veldig. Altså jeg har sittet med folk som har gjort veldig mange ekstreme ting. Sittet med veldig, veldig voldelige, veldig farlige, ustabile folk. Ofte ikke redd. Og kanskje en av grunnene til det er fordi at jeg vet at de ønsker at jeg skal være redd, så det hjelper meg med å ikke være redd. Ja. For det skal jeg ikke la dem få med seg. Men jeg merker, det er interessant at du sier det med nære relasjoner. Jeg skulle lage en film om domestic violence og intimate partner violence i USA.
Og så skulle jeg møte, fikk jeg endelig tak i en mann som var villig til å snakke om hvorfor han drepte kona si. Og han har sonet nesten hele livet sitt etter det. I fengsel han har akkurat kommet ut. Og den morgenen, eller kvelden før jeg skulle møte han, det var en av de første gangene jeg merket sånn i kroppen min at orker jeg det her? Orker jeg å sitte og høre på hva han kommer til å si? Jeg vet jo hva han har gjort. Og jeg merket at jeg ble litt redd. Han he had stabbed his wife. Og jeg filmer, som sagt, det bare meg og en annen person i rommet. Aldri med security eller noe sånt. Og når vi gikk inn i rommet for å filme, så velger jeg alltid, ok, her lyset best, her sånn og sånn, og her, ok, da skal han sitte der, så sitter jeg her, og jeg sitter ikke lenger enn vi nå, så I'm in arm's reach, alltid, ofte, på folk jeg skal filme. Og det var en sånn, Airbnb-leilighet, så jeg gikk ut og tømte kniver. Og det har jeg aldri gjort før. Og det andre jeg gjorde, var at beste lyset var hvis han satt foran døren til leiligheten. Og for første gang i mitt liv så sa jeg at der skal ikke han sitte. Jeg må ha den døra tilgjengelig. Han må sitte et annet sted, så vi må finne et annet sted hvor lyset kan treffe han godt. Men den døra, hvis noe skjer, og grunnen til at jeg var bekymret for hvis noe skjer, var at ekstremister og terrorister og militia and all of these other types of violent people, they usually are able to commit the violence against somebody because they don't know them. Sånn som du sa, oftest så har de har ikke hatt noe kontakt, så det lettere for dem å dehumanisere mennesker de skal ha, som de skal utøve vold mot. Men med han så tenkte jeg, han sover med dette mennesket. Han klemmer på dette mennesket, kjærlighetsfull med dette mennesket in other moments. Men han hadde det i seg å gjøre det. So who am I? If he can do that to somebody he claimed to have loved, like, you know, he can easily reach over to me. If I piss him off, then hvem jeg, ikke sant? Så det en av de første gangene jeg tenkte sånn. Og det gikk jo, han var jo, altså vi med en gang traff jo på hvor jeg ville egentlig snakke, eller ting jeg ville finne ut av med han, så redselen gikk jo egentlig bort etter noen sekunder bare. Men jeg følger magefølelsen min. Og andre gangen jeg har merket hvor det absolutt ikke går, for med han så gikk det var på en måte meg. Når det store grupper, og det aggressivt, og det mye alkohol, og det liksom, det sånn masse adrenalin, og sånn, like a lot of very macho, aggressive energy. Like after filming at Charlottesville, this white supremacist rally in the US where a young woman died actually. After there, I was allowed to go film in this compound, and I ended up not being able to film there. And that was very, very aggressive, very violent. And it's actually one of the few times I thought I was going to be killed. Og der var det ikke, jeg prøvde, men det var ikke for ingen, de var så, they were so riled up, at det ikke noe der å ta tak i, fordi alt bare vegger, og alt liksom aggressivt. Så der var det bare, jeg må bare overleve det her, jeg må bare komme på et eller annet vis som jeg kommer meg ut av det her, og that's it. Så det becomes survival, it becomes something else. Men stort sett så det mulig å ha det. Har jeg noen sånne grenser for hvem jeg kunne tenke meg å sette meg ned med? Sånn personlig så tror jeg ikke det. Kanskje pedofile jeg ikke hadde klart, jeg vet ikke, because I've got children. I don't know, but even that I think I would. There's not many people I would not be willing to sit down with, I think. Men jeg alltid styrt av magefølelsen min hvis det ikke føles trygt. Og jeg også veldig flink til å lytte på stemmene til folk, om det nok, om nå det kommer til å tippe over to something aggressive. Så jeg lytter hele tiden aktivt, og jeg leser ansiktet aktivt hele tiden. Forstår du hva jeg prøver å si? Ja, så jeg følger det. Men nei, det ikke alltid mulig å ha dialog, det det ikke. Men det oftere enn ikke mulig å ha dialog. Og så vil jeg bare si at det du sa med følelser så viktig. Det der det alt ligger.
følelsesspektret and our emotions and dialogue in the workplace, how you make somebody feel once you're willing to engage in real dialogue with somebody, and then what your team members will bring to the table at work as a result of feeling like they matter to you enough for you to actually truly listen is different. What a child is willing to share with me is different if my posture is rooted in connecting to her, to my daughter, as an emotional being, as a feeling person, to her feelings, rather than this. This rarely works. I think if you appeal to this first. I find you have to land here first, og så kommer det intellektuelle følger etter. Hvis du skal connect. Så virkelig. Jeg tenker sånn, vi skal gå inn mot landing, for selv om sånn, jeg har mobil, men det er jo noen som har gitt meg litt signaler også. Vi skal gå mot landing, og jeg kunne gjerne ha snakket en time til med dere. Absolutt. Det er hva jeg føler vi har akkurat begynt å scratch på overflaten. Vi kunne gått mye i dybden. Hvis du skal ta med deg en ting som var positivt med samtalen vår i dag, for vi må avslutte litt med håp, og det tror jeg er viktig i den tiden vi er i. Hva tar du med deg fra samtalen? En ting som var positivt for deg, Hedvig? Og jeg synes det har vært så mye fint. Det har vært noen ting med å våge, og det har vært noen ting med å lage. Jeg tror nesten jeg må ta med meg de to, og jeg vet jeg bare fikk lov til å ta med meg en. Ja. Det er lov til å bryte regler. Men motet og det å lage anledningene. Tusen takk. Arbab? Nei, jeg er sånn historiemenneske, da, og de historiene som du har fortalt nå, de gjør på sånn massivt inntrykk. Og så det jeg i hvert fall kommer til å ta med når jeg drar hjem i dag, er hvor tidlig denne responsen og forventningen om respons starter. Så når mine sønner er 6 og min datter er 9, så håper jeg ikke det er for sent. Nei. Takk. Dia? Det har vært veldig meningsfullt å sitte her og lytte til dere, faktisk. Jeg bare tar med meg at det er så mange i rommet også. At det er så stor vilje og ønske og åpenhet overfor dialog, og hva dialog kan være nå. Og hvordan vi kan alle gjøre vårt i våre egne relasjoner, eller våre ønsker fra for eksempel politikere, eller alt det som føles så stort og så overwhelming. Men at dialog på en måte sitter i kjernen av det denne tiden krever av oss, ønsker av oss. Så jeg tar med meg sånn stort håp i at det er så mange som sitter her, faktisk. Og alt dere har sagt om følelser og om telefonen. Jeg er enig. Og det må forstå. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Vi kommer til å gi din vi tar en applaus nå også, og så tar vi en til applaus, ok? Ja.